Hello, hello, it's the XEO, og velkommen tilbake til farmen min her I Amerika, hvor det veldig kaldt I dag. Det har begynt å snø og greier, så jeg håper ikke den snøen her legger seg. Det har jeg lite lyst til akkurat nå, for jeg har planer om å gjødsle og litt sånn, og jeg vet ikke om det vil fungere hvis snøen legger seg. Jeg skal ikke gjødsle helt ennå da. Hvis vi ser på jorden her, så det ikke helt klar ennå. Så forhåpentligvis... Så legger ikke snøen seg. Jeg litt bekymret for dette her nå. Så det siste episoden denne uka her, folkens. Og for at det skal bli daglige episoder I Farming Simulator neste uke, så må du trykke like. Jeg trenger altså over 2500 likes på alle videoene fra Farming Simulator denne uka her innen søndag. Og jeg gjør opps på at gårsdagens episode har ikke fått helt 2500 enda. Den på cirka 2300 per nå. Så ikke glem å stikke innom. Du klar for å trykke like? 3, 2... En, trykk. Så I forrige episode, folkens, så sjekket jeg med opp I noe. Og det var jo, vet du hva, jeg tar hele den traktoren her, jeg. Det var det at du skulle gå an å lage halmspor med den klipperen her. Og takk for være flotte kommentarer fra dere, så har jeg endelig funnet ut hvordan jeg faktisk gjør det. For jeg kikket jo inn på her om det var liksom noen måte å aktivere halmspor. Og det der. Det du må gjøre å trykke, skal vi se, valgt arbeidsmodus. Var det Ctrl Y? Nei, Shift Y? Nei, nei, har jeg allerede glemt ut hva det var? Må jeg pakke den ut først? Eller må jeg ha... Vent, hæ? Altså, hva knapp var det dere sa nå da? Der ja, slå på arbeidsmodus av på... Ctrl Y, ja det var det jeg sa det. Se her ja, spordropping. Venstre spor, høyre spor, og bred. Og så med spordropping. Sånn. Og så kult! Altså, jeg tar rett og slett å åpne her, sant? Da kommer gras ut der. Hvis jeg lukker begge de to, så vil det komme ut på midten. Nice! Så da kan vi bruke denne her da, til å lage halmspor. Det jo fantastisk. Ok, men da har jeg kjøpt to maskiner jeg ikke trengte deg da. For saken jo det at jeg kjøpte jo den for å lage halmspor, ikke sant? Den trenger jeg tydeligvis ikke. Åh, det så dumt. Og så kjøpte jeg også denne her for å vende graset sånn at det kan tørke, men den har jeg heller ikke bruk for. Så skal jeg bare selge det da? Det liksom ikke noe poeng I å ta vare på det liksom? Liksom... Vil jeg komme I noen situasjoner hvor jeg kan få bruk for det? Hva det som hva her egentlig? Det den eller den som lager halmspor? Jeg tror det den som lager halmspor, det ikke det? Vet du hva? Jeg må faktisk sjekke her. Skal vi se. Hvis vi gjør sånn, og så... skålegger, den det som lager... Ok, så dette her høyvenneren. Det den som tørker det. Så, det noe vits å ha det utstyret her, eller skal jeg selge det? Jeg tenker liksom, kan det være en idé å ta vare på det I tilfelle jeg skal lage høy? For hvis jeg skal lage høy, og jeg bruker halmspor på denne her klipperen, eller slåmaskinen, så vil jo ikke det lengre være I halmspor hvis jeg kjører denne her og vender graset, ikke sant? Da må jo jeg faktisk øve med denne her etterpå for å legge de striper. Så vet du hva? Jeg tror vi tar vare på deg. Jeg tror faktisk vi skal ta og gjøre det. For jeg trenger ikke penger akkurat nå, så det liksom ikke så mye behov I å selge det heller. Nei, det greit, det greit. Vi bare tar vare på det. Og så en annen ting jeg fikk litt info ifra dere om, som var litt stilig. Jeg var ikke klar over at det var en ting, og jeg vet heller ikke om det modden jeg bruker som gjør det, eller om det sånn spillet men... ja, nå... nå jo ikke den skadet da. Hvordan kan jeg få... Ja, vet du hva? Vi kjører denne her tilbake til gården, for jeg kan vise det borte på gården. Jeg tror forresten at jeg har klart også å fikse dette her lydproblemet som jeg hadde I forrige episode. Jeg lurer på om det var I episoden før det år faktisk, men jeg tror jeg har klart å fikse det nå. Det viste seg at jeg hadde valgt litt feil innstillinger,
når det gjelder lydkortet mitt og sånn, eller det eksterne lydkortet, så nå tror jeg ting fungerer, ok? Jeg kommer nok til å være litt forsiktig på måten jeg redigerer og sånn nå, sånn at jeg liksom prøver å få med meg eventuelle feil. Men hvis det skulle være en feil med lyden som jeg ikke klarer å få med meg, så må du gjerne si fra i kommentarene og skrive tidspunkt, så kan jeg sjekke opp i det. Takk skal du ha. Det virker som det stoppte å snø her, faktisk. Det er meget lovende akkurat nå, for jeg vil seriøst ikke ha den snøen nå. Det er også noen av dere som har sagt det i kommentarene. Jeg vet ikke om det stemmer, men det er noen som har sagt det at gras gror ikke på vinteren. Og det kan kanskje stemme, men jeg lurer på om det ikke stemmer helt med måten vi spiller på, for vi spiller uten seasons nå. Så jeg tror og håper at jeg kan få gras til mars. Det er det som er planen min. Men se nå, hvis vi kjører til... Si vi kjører til den maskinen her nå, for den vet jeg er litt skadet. Følg med nede på den reparasjonsbaren nå, ok? Den traktoren her er så ødelagt som den er nå, ikke sant? Men når jeg kobler på denne nå, se der nede nå. Så du det? Så liksom når jeg kobler den av og på, så ser man liksom en average på liksom skaden på både traktoren og den bak. Så det er jo genialt. Tror jeg, eller er det det at jeg faktisk ser skaden på den bak? Jeg skal prøve å koble den på, og så skal jeg skifte til traktoren. Nei, han viser liksom gjennomsnittet, skulle jeg ikke si, reparasjonen overall på begge to. Ok, da har jeg lært noe nytt. Igjen, jeg vet ikke om det er spillet som er sånn som default, eller om det er den moden jeg bruker, for vi har et eller annet Better Repairs, eller et eller annet sånt heter han. Så, saken er den at det er 5. januar nå, og det er noen her i byen som trenger å få selge litt silofor mens prisen fortsatt er ok. Så derfor skal jeg kjøre bort ikke presse meg av veien. De har en tendens til å presse deg av veien når de kjører på siden og sånn. Og det er litt stressende. Vent litt, er det brød her? Ja, det er faktisk kommet litt brød her nå. Nice, allerede 3 paller, og vi er akkurat ferdig med januar. Jeg liker det. Vi kommer til å tjene så mye på brød det året her. Mens jeg er her, så skal jeg faktisk bare springe og sjekke hvor mye det er. Ja, 32.864 liter, så det er mer enn nok der. Men ja, jeg skal til pløy og tøy. For Maren holder på å jobbe med noe klipping av gras, tror jeg, eller slåing av gras. Jeg vet ikke hva man skal kalle det. Så jeg tenkte jeg skulle hjelpe hun å få høste inn det. Så vi skal gjøre en god gjerning i dag. Det er bare gøy. Jeg skal ikke ta betalt en gang, skal jeg faktisk. Se her, vet du. Her har hun drevet og kløpt. Det er ikke noe jord. Skal vi se, hvor kan jeg kjøre nå? Jeg har ikke lyst til å kjøre ut i jordene deres. Så det jordet her. Det virker som hun er akkurat ferdig med slåmaskinen. Kanskje? Nei, da pakker hun ut igjen. Ok, jeg tror hun har en liten bit igjen helt ytterst der. Så jeg lurer på om jeg bare skal vente til hun begynner å lage rundballene. Ja, det er en god plan. Så stikker jeg også og henter pakkemaskinen, så kan jeg pakke den inn i plastikk for hun. Det ser ut som Pløy og Tøyo har gode planer når det gjelder dette året her. Wow, hvor mange jorder har de nå? Altså, de har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jorder. Og så har de planter på alle jordene, forutom det som hun driver og klipper på nå da. Så jeg tror de har store planer her også, altså. Og så har de jo sauer. Oi, der ligger det jo faktisk rundballer, ser jeg. Er det mat til sauene, kanskje? Spiser sauene ifra rundballer? Jeg vet ikke. De kjører sånn blå plastikk, de. Jeg kjører hvit, jeg. Det var noen som sa i kommentarene faktisk en gang at fargene som ble brukt på rundballer og sånn, indikerte forskjellige ting. Altså sånn, for eksempel, var det rosa som var liksom litt sånn støtte for kreft, eller noe sånn? Jeg vet ikke om det stemmer, men det hørtes litt kult ut. For det er jo en fin måte liksom å bare bli med og støtte. For jeg tenker, da er det vel sånn at noe av inntektene da går til en eller annen forening, eller noe sånt, kanskje? Jeg vet ikke. Jeg skal helt ærlig si at denne episoden her, så visste jeg faktisk ikke hva jeg skulle finne på. På grunn av...
jeg har liksom ingenting å gjøre på gården min akkurat nå, så det var derfor jeg fant ut at ok, jeg får bare avslutte denne uka med å stikke og hjelpe Maren, sånn at de får sikre litt salg nå før januar og over. I februar derimot, da har jeg litt å gjøre. Da skal vi ta oss og gjødsle, og så skal vi ta oss og selge solsikkene, var det vel? Tror jeg? Ja, jeg tror det. Eller var det det? Jo da, det var det. Det må være det, for jeg tror ikke jeg har noe annet. Åh, jeg glemte en ting da. Jeg skulle egentlig hive vete inn til hønsa. Av en eller annen rar grunn så har toget stoppt i dag. Men vi forstår ikke helt hvorfor. Det har vel skjedd før også, sier Maren, at toget bare har stått her. Jeg driver ikke å leie det toget her, jeg vel? Nei, for jeg har ikke gått i minus på pengene eller noe sånt. Faktisk så tjener jeg rundt $1,000 i døgnet nå bare på salat. Så dette her er jo helt fantastisk. Hvor mange dager er det i året? 365, er det ikke det? Jeg håper det er det nå, hvis ikke så er jo jeg helt dyst. Nei, vet du hva, det er jo ikke 365, for det er jo bare 5 dager i måneden. Så det er 5 ganger 12. Åh, matematikk, help. Hvor mye er 5 ganger 12? 5 ganger 12 er 60. Åh, ok, 60. Så 60,000 da, bare i salat? Hei, fantastisk. Hva skal vi begynne der borte? Åh, ja, ok. Se her, vet du. Her kommer første rundball. Dette er samarbeid. Dette liker vi. Åh, nå er jeg litt spent på å se den der blå fargen. Vent litt. Hallo? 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 Hvorfor funker ikke denne her da? Ah, der funker den. Ok, det var jeg som bommet. Ok, ja, det er min bom, ikke sånn. Men altså, min har mye større område som man grabber med, liksom. På en måte. Det er den samme, dette her. Nei, det er det ikke. Dette her er vel en annen. En annen, er det ikke det? Jo, det er det. Dette her er en annen pakkemaskin. Jeg har en sånn... hvordan skal jeg forklare det da? Altså, jeg har ikke den der... Den midt under her, de der svarte beltene her. Jeg har ikke sånne, jeg tror jeg. Men der er vel ikke noe forskjell på dem, for jeg vet den som jeg har kan ta både firkanter og runde, så... Forskjellen er vel bare det at denne her... Ja, ok, sånn ja, jeg skjønner. Denne her kan ikke ta firkanter, tror jeg. Denne tar kun runde. Men det jeg legger merke til da, det er at denne her jobber litt kjappere. Nå fikk jeg litt lyst til å bruke penger på en sånn som dette her, jeg. Om hun lager små rundballer, eller lager hun store rundballer? Det var jo vanskelig å plukke opp med denne her. Jeg får ikke tak i den. Om dette her er sånne små, eller er det sånne store? 890 kilo? Nei, det er ikke sånne store dette her. Hvorfor lager du store? Er det en ting? Altså, er det noe jeg har gått glipp av? Er det mer penger i små, kanskje? For du får vel ikke flere av de, med tanke på at du har jo ikke noe mer gras å plukke opp, liksom. Det ser nesten ut som isklumper. Haha, det passer bra inn i vinteren med sånne blå. Men det er jo litt kult da, å ha andre farger på plastikken sånn. For det er liksom, det gjør jo forskjell på en måte som vi ser hvem som eier hva. Eller vent litt, da så var det kanskje navn på de når jeg tenker meg om. Gjør det ikke det? Rundballe, eies og pleier og tøy. Ja, ok. Jeg hadde ikke planer om å stikke av, mener altså. Det hadde jeg absolutt ikke. Se her, dette her er effektivt å jobbe i lag, altså. Det er veldig effektivt. Jeg skulle ønske at jeg også hadde noen som bare kunne kjørt bak meg sånn når jeg holder på med rundballer. For når du har sånne store jorder som dette her, og skal drive og lage rundballer, og drive og pakke dem inn, og plukke dem opp og sånne ting, det tar lang tid. Det tar veldig lang tid. Oi. Hallo? Der er jeg, ok. Jeg vet ikke hva det var, men sure. Så jeg tenkte vi skulle kjøre en konkurranse, folkens. Du kan få muligheten til å vinne Farming Simulator 22. Og måten du er med i trekningen er egentlig veldig, veldig enkel. Det er noen regler, men de reglene tar jeg etterpå. Først og bare forklare hvordan du er med i trekningen. Det du skal gjøre er at du skal tippe hvor mange likes du tror det er på denne videoen. På søndag 15.00, altså klokka 3 på søndag, hvor mange likes har denne videoen? Du skriver ned i kommentarene hashtag likes, og så skriver du hvor mange likes du tror denne videoen har klokka 15.00 på søndag. Men så er det reglene. Reglene er som følger. Jeg sier ikke nå at du skal skrive det klokka 15.00 på søndag. Det du skal er å tippe hva som er 15.00, altså hvor mange likes det er 15.00 på søndag, ok? Så det vil si at alle som skriver en kommentar på søndagen vil ikke være med i trekningen.
Det er på grunn av å unngå de som sitter og følger med på kantoren og skriver da melding akkurat, eller kommentar akkurat 1500 på søndag, ikke sant? Så på søndag, alle som skriver kommentarer på søndag, de vil ikke være med i trekninger. Og en annen regel, hvis du nå skriver ned kommentarene hashtag likes, og så skriver du antall likes du tror det blir, og du venter til søndag 15.00, og så ser du hvor mange likes det er, og redigerer kommentaren din, da er du heller ikke med i trekninger, for jeg vil kunne se kommentarer som er blitt redigert, ok? Så redigerte kommentarer, de er ikke med i trekninger, og alle kommentarer som kommer inn på søndagen er heller ikke med i trekninger. Så du skriver bare ned i kommentarene akkurat nå hvor mange likes du tror det blir. Og hvis det er en sånn konkurranse som kan fungere, så kanskje vi burde gjort det på flere spill fremover, flere serier og sånn. For det er på en måte en takk fra meg til dere, sant? For at dere abonnerer og følger med og trykker likes. Og dere er jo superflinke å trykke like og sånn på den serien her. Så da tenkte jeg det var min måte å gi noe tilbake til dere da. Du har ikke så mange striper igjen her, så det jeg lurer på om jeg skal gjøre er faktisk å hente vogna og så bare begynne å plukke det opp for hun. For når jeg er ferdig å plukke opp da, så kan jo jeg bare plukke opp resten av rundballene og pakke den inn ganske kjapt. Jeg skjønner ikke hvorfor toget står her, altså. Det er veldig snodig. Kan det være på grunn av det ikke er noe aktivitet akkurat nå? Liksom at kanskje toget faktisk kjører varer, men akkurat nå så er det ikke varer. Jeg vet liksom ikke hvordan den AI-en fungerer. Seriøst, om jeg har akkurat... Nei, ok, jeg begynte å lure på om jeg hadde timet det så perfekt at det var liksom akkurat en full vogn. Men jeg mangler 3 stykk. Du har nok spart en god halvtime her nå, altså, med tanke på at jeg har hjulpet du her nå. Så jeg håper hun kommer til å hjelpe meg en gang, for det er derfor jeg gjør dette her, egentlig. For jeg trenger hjelp i fremtiden selv. Da går det litt fortere å gjøre jobben, liksom. Sånn, da har jeg faktisk fulgt opp vognen for henne også, jeg. Så nå har jeg virkelig gjort en god gjerning her. Nice! Så skal vi se hvor mange fikk hun da. Er det 24 på den vognen nå? Er det ikke det? Eller er det 22? Nei, det kan ikke stemme. 24, ja. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 stykk fikk hun! What? Jeg gleder meg til å se hvor mange jeg får. Og jeg skjønner ikke hvorfor hun har gått for de små, egentlig. Eller, jeg tror ikke de er små engang. Jeg tror det er de der mellomstore, faktisk. Akkurat. Jeg tenkte jeg skulle kjøre hjem, men... da kommer jo ikke tog her, da. Det er to togskinner, men... vet du hva? Jeg skal ta og prøve å kjøre det toget her helt til enden, og så se hva som skjer. Det er jo litt snodig at jeg kan kjøre toget, da, egentlig. Er det ikke det? Med tanke på, liksom, jeg har jo ikke leikt toget, vet du hva? Jeg er nødt til å sjekke om jeg faktisk har leikt det toget her. Toget drar nå til Gocross Valley, da kommer tilbake på andre siden av kartet. Ok, så, snodig bøgge det greiene der. Jeg lurer på om jeg bare skal ta med meg det greiene her, og så kjøre det hjem. For saken er det da, at jeg har jo faktisk sagt til de andre at vi må ikke parkere ting her på butikken. Vi må jo selvfølgelig parkere ting skikkelig. Og så har dette her stått nå i en måned. Så det er kanskje på tide jeg å følge mine egne regler her. Så jeg tar og kjører dette hjem. Jeg bare digger detaljene. Legg merke til at den tingen driver liksom å riste. Jeg vet ikke om det er faktisk med vilje, eller om det er bare til spillet bøgge seg. Det vet jeg faktisk ikke, men uansett en kul detalje. Hvor i alle dager skal jeg sette det da? Altså, jeg tror jeg nevnte i forrige episode at jeg har egentlig lyst til å vente med å kjøre det hjem til jeg har fått en plass å parkere det. Men som sagt, det kan ikke stå der borte, så hvor i alle dager skal jeg sette dette her? Det må være en plass det ikke er i veien. Jeg kunne selvfølgelig sorte det på siden av slåmaskinen der, men jeg trenger litt plass til å snu på der hvis jeg skal kjøre innom siloen. Så det kan jeg ikke gjøre. Jeg ser en plass. Jeg setter den der, jeg. For da er jeg liksom ikke i veien for noe som helst. Så det er good, det. Det er flott. Hvis jeg kan hente den andre maskinen nå. Men ja, da fikk vi gjort en god jobb i dag også. Da fikk vi hjulpet pløy og tøy å få inn litt grann peng. Så jeg håper de blir fornøyd med det. Oi, sant.
Den håper å velte den. Som sagt, jeg har ikke så veldig mye å gjøre i dag, så det er for i måte å gjøre dette greiene her, så jeg tenker egentlig bare å logge av for uka, for å si det sånn. Jeg skal kose meg i helgen nå og slappe av. Åh, det skal bli så digg med helg akkurat nå. Og det blir selvfølgelig livestreaming i helgen, så du er hjertelig velkommen til å komme innom twitch.tv/alexio. Jeg håper jeg ser deg der. Det vil du skal gjøre nå er altså skrive hashtag likes, og så skriver du antall likes du tror det er på denne videoen på søndag klokka 15.00. Og så vil det god du skal skrive i kommentarene hvordan i alle dager jeg skal komme om og gå på taket på butikken, for der er det en sånn tresker jeg vil ha tak i. Så da må du ikke glemme å trykke like, for det må være over 2500 likes for at det skal bli flere episoder neste uke. Du må uttrykke på forrige video, for den er på 2300, så det er ikke nok der ennå. Og så må du huske å abonnere. Det setter jeg pris på, for det, når du abonnerer, så kan du få varsel og sånn når det kommer nye episoder, ikke sant? Og det er jo litt greit. Det er jo faktisk kjempegreit. Skal jeg bare sette den her da? Han er jo ikke i veien hvis jeg setter den akkurat her, liksom. Ja da, det fungerer bra det. Den er god. Da ses vi neste uke, folkens. For da blir Farming Simulator neste uke uansett. Men det er bare det at det er opp til deg om det blir daglige episoder. Altså 2500 likes. Vi ses, folkens. Tum-tum. Det første april, tralalala.